Hei alle sammen, og velkommen til en ny vlog. I dag så er det fredag. I dag så skal jeg til Oslo, så jeg tenkte å vlogge litt. Splay har liksom en overraskelsesfest for meg, som jeg på en måte vet litt om, siden jeg snart har 100.000 følgere. Ja, jeg vet liksom ikke så mye mer enn det, så vennene mine og jeg fra Re skal dit. Nå høres vi! Hvordan er det noen zoomer her, da? Så var jeg og filmet med Merchox for en, jeg vet ikke, en måned eller to siden med matstart. Og der fikk vi blant annet prøve oss på litt forskjellige matretter og som for eksempel en annen variant av taco og bake litt og litt som der. Og hvis dere har lyst til å se det, så kan dere se nå. Snykt film. Klar, ferdig, gå. Du har smøring av meg. Så alt det vi lagde og sånn, det kan du se på matstart.no. Men det er en konkurranse hvor dere kan vinne det jeg hadde på meg når jeg lagde mat. Altså kokkeklærne mine, som gjør at du kan bli en perfekt kokk. Som meg. Og masse kjøkkenutstyr. Og det jeg trenger å gjøre da, er å gå inn og se på oppskriftene jeg lagde. Og navngi to av dem. Og da kommenterer dere det de navnene dere har funnet på under i kommentarfeltet. Og så trekkes vinneren 4. august. Og så må dere huske å lage veldig god mat til sommerferien. Og blåskjell for eksempel, det er kjempegodt. Så prøv å lage det hjemme. Hva synes du? Blåskjell? Godt? Veldig bra. Veldig bra. Nå er det party. I 6. klasse. Var det hyggelig? Ja. Ja, så bra. Ja, jeg gikk på scrapbooking, så man lagde egne ting. Så det er sånn toffee-boks. Så det dekorerte den, og så kjørte jeg hjemme den. Så hadde jeg på meg One Piece. Kjøpte du One Piece på grunn av hoved?
Ja, jeg også. Vi var nesten sammen i 8. og 9. klasse og sånt. Nesten. Men du dumpa meg på 8. klasse. Nei, nei, det var ikke det som skjedde. Skal jeg si deg hva som skjedde? Si det. Storytime. Okay. Storytime. Storytime. Ok, det som skjedde var at Amalie, hun så en veldig kjekk gutt i skolegården. Nei! Nei! Det er så kjent. Jeg kan fortelle, ja. Ok. Det var så aktivitet da, han og jeg hadde en greie i 9. klasse. 9. Og så hadde jeg, det var sånn at jeg måtte løpe 2 kilometer. Så løp jeg 2 kilometer i det jeg kom til på. Det er veldig, veldig skuffet her altså. Er det mulig? Nå er klokka 9:30, og jeg driver å fikse meg for sommertid. Jeg vlogget jo ikke i går, men jeg tenkte å fortsette i dag da. Dette er forresten outfitten. Jeg vet ikke, det er litt sånn kutteshorts. Og så holder jeg på klikket, for jeg hadde glemt tannkrem. Så hele munnen min stikker dritt. Det kan hende det å tannkrem igjen på tannbørsten min. Så jeg tror jeg egentlig bare skal sminke meg ferdig, og så snakkes vi med jo. Sånn. Nå har jeg fikset meg alt. Jeg er ikke så helt fornøyd med håret, men jeg har ikke med meg rettet tanga mi. Men det får bare gå. Så nå er klokka sånn, jeg vet ikke, litt over 12. Jeg hadde tenkt å gå ned og spise. Jeg tror vi skal dra 10:30 herfra. Så Helene kommer og henter meg, tror jeg. Gleder meg veldig, men jeg litt nervøs og... Det bare irriterer meg at jeg ikke har noen forbannet tammer som blir stinget dritt av meg. Først meg klar, og pakka ferdig, og nå skal jeg forlate meg til fin hotellrommet. Ok, outfitten, den ser sånn her ut. Ganske enkel. Something holding on, and the way of being on.
are direct from Summerteed, and oh, hi! Flipsherm! Ja, da skal det blogges A Jane the Life of Amelia Olsen. Hun har et veldig glamorøst liv. Krise. Hun inntar nå en liten chilipølse som ikke bra for tarmen hennes i det hele tatt. Men det, nei, det ikke i det hele tatt. Hei, det her dagen etter sommertid, og jeg vil bare si at kameraet gikk tom på strøm i går, så derfor det ikke ble noe mer vlogs. Men vi måtte egentlig bare stresse oss hjem, blant mange folk, og... Men tusen takk for at du følte med på denne vloggen, og så snakkes vi egentlig med i neste video.